Hva tror du skjer når du prøver å pakke en hel korpsfamilie inn I en Peugeot 5008? Ja, hvem har vi her da? Hei, jeg heter Linn. Og jeg heter Tor Ivar. Dette barna våre, Eivind og Lai og Kaja Elise. Når vi skal på korpstur, har vi mye å dra på. Kan dere hjelpe oss? Akkurat, ja. Ja, det må vi jo få til. Heldigvis har vi med oss en Peugeot 5008 her. Men hva synes fruen om Peugeot 5008? Den ser veldig fin ut, og det ser ut som det mye plass til mange ting, og vi får plass til alle korpstingene våre her, det tror jeg. Det tror jeg også. Men først kan det være greit å ta ut de ekstra setene, eller hva? Da får du 78 liter ekstra bagasjeplass. Og det første tips. Bruk alle ekstra rom I bilen. Du får jo plass til en hel garderobe nede der. Store og tunge ting nederst og fram mot seteryggen. Det gir bedre balanse og kjøreegenskaper, og det sikrest. Pakk myke ting I plastposer. De kan du skvise inn I små hulrom og utnytte plassen bedre. Nå, Tor Ivar, hva liker du best med Peugeot 5008 så langt? Panoramataket slipper veldig mye lys inn I bilen. Det veldig deilig. Og særlig på kvelden når du kan da sitte og se på stjernene når du kjører. Eller ikke når du kjører da, men du sitter på. Den som kjører skal se på veien. Små og tunge gjenstander blir som prosjektiler I en krasj. De skal ikke ligge løst I kabinen. Se der, ja. Store gjenstander I setene skal sikres med sikkerhetsselen. Hei, Tor Ivar. Jeg ser du har pakket en sekk med det aller mest nødvendige til selve turen. Det bra, og det tips nummer 6. Men hva det der? Dere skal vel ikke spise godteri hele turen? Tips nummer 7 å ta med ordentlig mat. Se der, ja, det var det. Når dere går fra bilen, ikke la iPaden ligge framme. Det blir for enkelt for innbrudstyvene. Gjem bort verdisaker. Det tips nummer 8. Siste tips for denne gang, men viktig. Sjekk at du har riktig lufttrykk I dekkene for fullpakket bil. Vil du prøvekjøre en Peugeot 5008? Gå inn på peugeot.no I dag.